Bjelkelag konstrueres i tegneprogram. Dette gjelder også takverk. På den ferdige tegningen blir bjelkene tildelt eget nummer, som man også finner igjen i prekuttlisten for bjelkelaget. I noen tilfeller vil bjelkene bli påført bjelkens lengde i stedet for nummer. På tegningen finner man også aktuelle detaljer for monteringen. Bærevegger monteres i sokkeletasje. Yttervegg av masonitt, sviller og stendere. Grunnmurpapp monteres. Grunnmursviller monteres. Ståldrager med søyle og underlagskloss monteres. Drager innfelt i bjelkelaget anbefales spesielt i lydbjelkelag. Ståldragere benyttes mye da disse gir mindre dimensjonshøyder enn limtre. Masonittgulvbjelke leveres i hel lengde uten utsparing for ståldrager. Utsparing gjøres på byggeplass for å unngå brekkasje under transport. Utsparingen gjøres med håndsag eller tilsvarende. Gulvbjelkene plasseres innenfor svillkant tilsvarende kantplatens tykkelse. Vanligvis benyttes 18 mm tykk kantplate, men også tykkere kan være aktuell. Gulvbjelkene spikres til svillen. Avhengig av grunnmurssystem kan det være aktuelt å benytte dobbelt grunnmursvill. Resten av gulvbjelkene monteres. Stikkbjelkene monteres og stikkspikres til gulvbjelken. Stegforsterkninger mellom gulvbjelke og ståldrager monteres. Forsterkningene profileres slik at de passer inn mellom stålbjelkens flenser. Spiker som benyttes skal være så lange at de kan bøyes på baksiden. Skruer kan også benyttes. Masonittbjelker kan også legges inn på ståldragerens underflens når ståldrageren har stor nok høyde. Under sidestender i veggåpninger for dør og vinduer monteres forsterkninger med samme lengde som gulvbjelkenes høyde. Forsterkningene kan være fuktbestandige sponplater eller tilsvarende, og spikres eventuelt skrus til gulvbjelkenes flenser. Forsterkningene kan utelates hvis kontrollberegninger viser at dette er mulig. Ved store belastninger som fra søyler skal forsterkninger gjøres. Også her kan fuktbestandige sponplater benyttes. Dimensjonen på søylene bestemmer antall forsterkninger. Tilsammen skal antall forsterkninger ha minst samme tverrsnitt som søylen. Montering av trappestikk. Bjelkene stikkspikres til hverandre med to stykk spiker per flens. Stegforsterkninger skal være nøyaktig tilpasset mellom masonittbjelkens flenser og hviler inn på motstående bjelkes underflens. Stegforsterkninger for trapp kan leveres ferdig påsatt fra fabrikk. Alternativt til stegforsterkninger kan beslag tilpasset masonittbjelken benyttes. Kantplatene av sponplater og kantbjelke monteres. Kantplater har vanligvis tykkelse på 18 mm og skal være fuktbestandige. Over masonittvegg i sokkel er benyttet bærende kantbjelke som bæring over dør- og vindusåpninger. Gulvbjelker over dør- og vindusåpninger er hengt opp i kantbjelken med beslag tilpasset masonittbjelken. En av de større fordelene ved bruk av masonittbjelker er at man kan lage store hull i bjelkene for rørgjennomføringer til VVS og lignende. Hullene kan lages helt ut til flensene.
For bjelkehøyde 300 mm kan det lages hull med diameter 206 mm. Det er laget regler og byggdetaljer som viser tillatt plassering av hull i forhold til opplegg og til andre hull, samt for størrelse av hull. Hull kan leveres ferdig boret fra fabrikk.